Da kommer det en med en hest som skal kjøre gjødsel. Han Sleipner heter den hesten der. Dette er Hårene går på Ildseng. Året er 1929. Denne unike filmen ble tatt opp av oberst Åsmund Hårene for å dokumentere livet på Storgården, som er et velkjent landemerke på Hedmarken. I samarbeid med Stange historielag er filmen digitalisert og blitt et viktig historisk dokument. Det er viktig for oss som bor her at vi har fått digitalisert en film som ellers lå bare bort støvet og gjemt. Det er viktig for lokalsamfunnet å kunne få anledning til å se hvordan det var å drive gardsbruk på den tiden. Og det er viktig for hele jordbrukssituasjonen, mener jeg, at vi også kan sammenligne dagens situasjon med hva som var tilfellet. Kjørekaren har lagt tømmene opp på ryggen på hesten. Og hesten heter Sleipner. Og han snur seg tilbake for å se hva som skal foregå. Etter hvert her tar han kjørekaren tømmene og skal kjøre. Og da snur hesten på hodet for å se etter at det er riktig det han skal gjøre. Mannen som kommenterer filmen er Tord Christian Hårene. Han drev gården i 55 år. Nå har han overdratt den til ene datteren. Historia til gården skriver seg tilbake til vikingtida. Gården finnes i skriftlige kilder fra 1300-tallet. Da filmen ble tatt opp, var det over 30 ansatte på Hårene. Det var nok den største arbeidsplassen her i distriktet. På rundt Ildseng-området så var det ikke så mange som ikke hadde, en gang hadde vært i arbeidet på Hårene. Men det kom folk, også utenfra distriktet, hit. Og det kom til og med dansker hit som ble invitert til å være her. Og flere omganger, danske både arbeidskarer ute og kjøkkenhjelp, dansker. Hva slags produksjoner hadde dere her da? Her var det vanlig allsidig jordbruk i den tiden, som det nok var på de fleste bruk. Det var husdyrbruk, alle slags husdyr, kuer, sauer, høner, griser. Og hestene da, som var kromtappen når det gjaldt å drive fram, det måtte jo til en stor hestestab for å kunne utføre alle de arbeider som var nødvendige. Varte loven på Hårene, den er svær. Loven på Hårene, ser du der. Loven på Hårene, lys som er. Loven på Hårene. Driftsbygninga på Hårene har ei grunnflate på 2500 kvadratmeter, og taket er på 3000 kvadratmeter. Den ble bygget i 1910-1911 etter en brann. Å vedlikeholde ei slik bygning, det er ikke bare. Men etter at alle dyr er borte og avlingen ble lagret andre steder, så er det en byrde å ha en sånt hus stående. Det er en stor kapitalbinding og et vedlikehold som en vanlig privatmann ikke kan klare. Hvordan ser du på det? Nei, jeg ser på det som et håpløst prosjekt hvis det er vi som er private som skal vedlikeholde denne bygningsmassen. Det er umulig. Så her må det offentlige inn med sine tilskudd. Og det er gjort her på loven i forbindelse med takreparasjonen. Det er stille på Hårene i dag. Den store låven står tom, bortsett fra gammel redskap som minner om tida med et aktivt gårdsbruk og en travel arbeidsplass. Det er ganske artig å gå her og se, for det er skrevet på stolpene her, hvor mange lass som ble kjørt inn de forskjellige årene. Og det er mange ting som kommer fram når man går her. Jeg husker vi satt i kornloa oppunder hanebjelkene, som de bjelkene som går på tvers oppunder skråtaket her. Satt vi oppi der når kornet lå helt oppunder de bjelkene. Da var det en liten lampe i taket som hang ned og lyste. Og da satt vi under den lampa og syntes vi hadde vårt eget hus oppi den kornhaugen. Er det litt vemodig å gå her? Nei, det synes jeg ikke. Men for den som har opplevd det livet som var, og se at man nå går her alene, så er det jo litt rart. Det var liksom det viktigste nesten ved det hele for oss unger, at den tryggheten som lå inne i et sånt hus, det var liksom innbegrepet av trygghet å sitte her oppe i den kornhaugen med alt det lovet rundt seg. Loven på Hårene, ser du der, loven på Hårene.